Nei, han heiser jo ut, han så henger han etter hvert. Ja, det så jeg, det så jeg. Da så jeg rett unna han. Han var der, ikke sant? Og så gikk han ut, og så gikk han bak igjen. Og så hang han seg utover, og så kom hun den. Ja, jeg tenkte det. Da tenkte jeg at det var med bare roper.